Finnes det mer mellom himmel og jord enn det vi oppfatter ved hjelp av våre fem sanser? Det er som om noen dytter meg litt sånn hardt i siden. Har noen evnen til å føle energier vi andre ikke merker? Det er som en spiss pekefinger. Finnes det mennesker som kan logge seg på internett uten datamaskin? Jeg er ganske sikker på at det er en punk. Ifølge disse fem finnes det energier rundt oss som vi ikke kan se. Folk oppdaterer statusen sin nå, som bare det. Energier som sender beskjed mellom mennesker. Vi kaller det for internett. Vi kaller det internett, vi også. Det er noen som liker et bilde, men det er negativt ladet, for det er et festbilde. Et utrolig ubehagelig festbilde som noen liker bare for å være vond, altså. Jeg ser at du har 324 venner, stemmer det? Jeg ser også at du har haft flere innan det her. Her har det hendt noe. Er det problemer med dette her? Lav hastighet. Skikkelig lav. Kjempelav. Nå velger jeg også bare å ignorere den banken. I høst begynner jakten på Norges beste sosiale medium. Det er ikke bare et event. Jeg har ikke invitert alle. Alle får jo komme på festen. Det er et lukka event! Jeg må koble meg ut. Merk at her er det noen som har twitteret noe ugreit, altså.